Ja, da det klart for ny innspilling og forrige forelesning, forrige økt. Og da var forelesningen 10.9. denne uka. Dessverre så hadde vi store problemer med lyden i klasserommet. Vi fikk ikke løst det, så dermed ble det ikke opptak og forelesningen. Så da vil jeg gå gjennom forelesningsnotatet, de som de finner i PowerPoint-filen, lysarket som er lagt ut, merka 10.9. Hovedtemaet for forelesningen er bakgrunnen for bitcoin og systemet sett i et globalt lys. Det er en kort repetisjon av hovedtinget her. Det har sett før. Forrige økt, så da var den første, den inneholdt generell informasjon om kurset, pensum, arbeidskrav, eksamen med mer. Pensum ligger tilgjengelig på Canvas, men jeg har fått melding om at noen har problemer med å få tak i det. Det ser vi på nå, men det skal ligge der på menyvalget pensum. På Canvas. Arbeidskravet blir et sett med oppgaver som kommer til å bli publisert snart, med en innlevering slutten av oktober, månedsskiftet november, så vi har god tid på det. Det blir ikke gitt karakter på arbeidskravet, men arbeidskravet er obligatorisk. Vi må ha levert svar på oppgaven for å få gå opp til eksamen. Og eksamen er foreløpig iallfall satt opp til onsdag 27.11. Det kan bli forandringer der. Men per i dag så er det eksamensdatoen. Og det blir en 4 timers online eksamen. Det er en slags din hjemmeeksamen. Når det gjelder arbeidskravet, så kan de løse den individuelt, eller de kan òg løse det i gruppe. Men de må levere hver sitt svar likevel, selv om svarene da skulle være identiske. Også at de ikke kan samarbeide på eksamen. Her blir det gjennomført plagiatkontroll. For å sjekke at ikke det er likelydende svar på oppgaven. Så vær obs på det. Med hjemmeeksamen så er det jo vanskelig, for ikke å si umulig, å kontrollere om de sitter sammen og løser oppgaven. Men de må i hvert fall ikke bli sterkt oppfordret til at de ikke gjør det. Og de må i hvert fall ikke levere svar slik at de kan bli mistenkt for å ha samarbeidet. Bare presisere det. Jeg kommer til å presisere det senere òg. For vi hadde problemer med det i fjor, der vi var litt utydelige på akkurat det der. Men i år er vi tydelige på det. Ja. Forrige økt, det var jo òg det overordna om bitcoin og kryptovaluta. Vi brukte en god del tid på å laste ned i bitcoin-lommebok. Som var laga for testnett, slik at vi ikke leika oss med ekte bitcoin, men med test-bitcoin. Og det var litt spørsmål og svar. Dessverre så var det ikke lyd på forrige økt, eller første økt heller. Det har slik sett vært en litt dårlig start på dette kurset. Men da skal vi få retta opp. Da var det ikke Jeg har ikke spilt inn at det første økt, fordi jeg vurderte den så generell at det ikke var behov for det. De får heller spørre om det er visse ting de tror de kan ha gått glipp av. Jeg tror ikke det. Gjennomgangen 10.9. Det var først en superenkel forklaring, det som heter eLife5. Amerikansk, men det står altså for 'explain like I'm five'. Altså den enklest mulige forklaringen.
Så skal vi se litt på bitcoins avtakende pengetilførsel, altså inflasjon. Og planen var også å vise en video om bakgrunnen til bitcoin. Nå fikk vi ikke tid til å gå gjennom den videoen. Det er mulig det blir gjort på neste økt, men kanskje ikke. Vi får se litt på det. Lenke til videoen er lagt ut, så de kan i hvert fall se den da. På egen hånd. Og så hadde vi et par øvinger i forrige økt. Vi rekna på inflasjon i bitcoin, og vi rekna på halveringstid. Vi planla, og vi hadde et mål om å laste ned i lommebok for ekte bitcoin, men så langt kom vi ikke med. Det var heller ikke aller først ekte bitcoin. Vi får se litt på det senere eventuelt. Tilbake til grunnlagsdokumentet. Bitcoin, alle blokkjeders mor. Bitcoin var den første blokkjeden, eller bitcoin var systemet som lanserte teknologien blokkjede. Og det skjedde med et 8-9 siders dokument som vi skal gå grundig gjennom. Bitcoin er peer-to-peer electronic cash system av forfatteren Satoshi Nakamoto, som vi nå vet er et pseudonym for en person eller en gruppe personer. Vi vet ikke hvem som står bak dette dokumentet, vi vet ikke hvem som står bak systemet. Det ble publisert på Halloween Day i 2008, altså 31. oktober. Systemet Bitcoin, IT-systemet Bitcoin, ble satt i drift 3. januar 2009. Og det har gått kontinuerlig siden til. Denne type system, altså et såkalt peer-to-peer, eller node-til-node system, og et som da håndterer valuta, penger, det må være oppe og tilgjengelig hele tiden. Det kan på sett og vis ikke ha nede tid. Det betyr ikke at det fungerer like bra i alle tider. Da vil du heller oppleve det at det er forsinkelser i systemet. Du kan sammenligne det mer med et togsystem med skinner og tog. Toget skal vanligvis gå i ruta, men hvis det er problem, så blir det forsinkelser. Da kan det bli her også, men toget går alltid. Og bitcoin og peer-to-peer-system kjører alltid. Det grunnlagsdokumentet, whitepaperet, som det også heter, finnes jo også i en litt snerten, innbunden form, med sin liten bibel, for de mest truende. Vi kan vite om det. Denne meldingen var sendt ut av Satoshi Nakamoto 1. november, da han hadde publisert dokumentet. Det står at han har arbeidet med et nytt system for elektronisk kontanter. Det er basert på peer-to-peer, nord-til-nord, med ingen tiltrudd tredjepart. Så er adressen til dokumentet, og så skriver han hvordan det er hovedegenskapen med systemet. Det er, altså dobbeltbruk blir forhindret med peer-to-peer-nettverket. Altså dobbeltspending, altså dobbeltbruk, gjenbruk om man så vil, at man ikke kan kopiere pengene, er en hovedsak her. Det er ingen sentralbank som lager penger, eller andre tredjeparter som du må stole på. Det er et helt flatt nettverk og likeverdige noder. Deltakerne kan være anonyme. Nye mynter eller nye bitcoin blir laget i forbindelse med proof of work mekanismen eller metoden. Og proof of work, da at du må vise til nedlagt arbeid, er også det som ligger bak forhindringen av dobbeltbruk, gjenbruk
Og dette siste punktet er også viktig, og det er kanskje noe av det vanskeligste å forstå med bitcoin. Men vi skal forstå det, for vi skal gå grundig gjennom dette her dokumentet. Så var det den superenkle forklaringen. Jeg tar et eple, og jeg hadde jo med eple selvsagt på forrige forelesing. Dessverre, de som følger det online, må nå gjøre ikke med et digitalt eple, og her ligger jo også nøkkelen da. Et fysisk eple, så er det også galt i en av studentene som satt her, kan jeg jo gi bare en gang. Altså det samme eple kan jeg jo gi bare en gang. Det er unikt. Et digitalt eple, så da de ser her, da begge to av disse instansene er digitale, kan jeg jo gi så mange ganger jeg vil. Og hvis noen skulle forhindre meg da, og hvis noen skulle kreve at de var unike eksemplarer av det digitale eple, så måtte vi ha en eller annen form for kontroll. En eller annen sentral instans som nummererte og kontrollerte at det var signerte digitale eple, for eksempel. Men dette har altså bitcoin løst og innført unike instanser, altså unike eksemplar av penger og bitcoin, som ikke kan kopieres. Og da er det da det samlet nettverket og denne her arbeidsmetoden, arbeidskravet, proof of work, som forhindrer. Repetisjon ifra første økte. Bitcoin er to ting. Vi snakker ofte med bitcoin om bitcoin med stor by. Og det er selve systemet eller infrastrukturen om vi vil. Et system for overføring av verdier uten at du bruker noen mellommenn eller tiltrodde tredjeparter. Det er blokkjede, altså lagringsteknologi. Det er en infrastruktur som er åpen for alle til å bruke og delta. Det er ingen krav. Den er vilkårsløs, eller så på engelsk heter det permissionless. Det er også viktig. Ja. Så er det valutadelen, eller pengedelen, som vi ofte skriver med liten b, bitcoin med liten b. Det er pengene i systemet. Det er hele digitale kontanter. Så titelen på dokumentet antyder. Det er ingen sentralbank, det er 100% programstyrt. Vi lærte også at en bitcoin kan deles opp i 100 millioner satoshi. Det er altså 10 i 8. potens. Og at det totalt blir bare 21 millioner bitcoin. Det er programkoden som fastsetter. Det betyr ikke at det er umulig å forandre. Du kan godt forandre den programkoden. Og det er mange kryptovalutaer som har gjort det. Litecoin var en av de første. De firedoblet antall mynter, om du vil. Fikk at i Litecoin så blir det 84 millioner Litecoin. Og samtidig så gjorde de denne her tiden mellom hver blokk, eller hver gang det blir utstedt nye penger, da reduserte de til en fjerdedel. De brukte en faktor på fire og bare endret koden. Og sånn enkelt. Da kan alle gjøre. Men hvis du skulle endre tallet 21 i bitcoin-koden, så blir det ikke lenger bitcoin. Det er vel en av de få ting alle er enige om. Men for at det skal hete bitcoin, så må det være maks 21 millioner enheter. Og per i dag, nærmest midten av september 2019, så er det ca. 17,9 millioner bitcoin frigjort. Det vil si at mesteparten av valutaen er alt i omløp. Det er bare 4 millioner igjen å det vil si 3,1 for å være korrekt. 3,1 millioner igjen å fordele, og det blir fordelt utover mange år. Vi ser at denne kurven her er avtakende.
Det er en såkalt asymptotisk kurve. Den nærmer seg 21 millioner, den vil vel aldri komme helt opp i det. De sier også at det er noen knekkpunkt på kurven, og det er da, altså representerer halveringstiden. Cirka hvert fjerde år blir tilførselen av bitcoin halvert. Nye bitcoin blir skapte cirka hvert tiende minutt hele tiden. I starten var det 50 nye bitcoin. I 2012-13 så var det redusert til 25. Sommeren 2016 var det en ny halvering til 12,5 bitcoin. Det er det som gjelder nå. Og så til neste sommer, altså sommeren 2020, blir det en ny halvering til 6,25 bitcoin. Her er en annen kurve som viser i grunn av det samme. Denne, der det står now, det er jo, det viser at det er en gammel illustrasjon. Det er jo ikke 25, det er 12,5 bitcoin akkurat nå. Så var det øvingsoppgaver, og det rekner ut inflasjonen i bitcoin i 2019. Da de skulle gå ut ifra en beholdning på 17,45 millioner bitcoin per 1.1.2019. Løsningen på den oppgaven er også lagt ut. Den andre oppgaven var å finne ut når er neste halvering av bitcoin. Og da må de vite at halveringen skjer for hver 210 000 blokker, og at forrige halvering skjedde 1. august 2016. Svaret på den oppgaven ligger og blir også lagt ut. En illustrasjon som viser at bitcoin i høyeste grad er tverrfaglig. Den har helt klart en teknologisk komponent. Den har absolutt en økonomisk del. Og den har også noe du kan kalle samfunnsmessig del. Så da er for eksempel reglene som styrer hele systemet, men også regulering fra omverdenen. Altså særlig myndigheter. I skjæringspunktet her finner vi da bitcoin og kryptovaluta. Så var det videoen som vi ikke fikk tid til å se på. Den er av Andreas Antonopoulos, som kanskje er den mest kjente bitcoin-eksperten. Han har skrevet det vi kan kalle referanse. Verket for bitcoin referanseboka i Mastering Bitcoin, som vi også har lagt opp så pensum deler av den. Opprinnelig født i Hellas, har gitt utdannelse fra England og yrkeskarriere i USA. Han har siden 2013 brukt all tid på bitcoin og reiser verden rundt på hele foredrag. Kan høre han på podcasten Let's Talk Bitcoin. Og han underviser også på Universitetet i Nicosia på masterprogrammet Digital Currencies. Ja, det er mulig vi går gjennom denne videoen neste gang, så da sier jeg ikke så mer om den. Jeg har sett inn noen stopppunkt i videoen, og videoen er omtrent en halvtime lang. Og det er for å kommentere noen viktige punkt. Men som sagt, vi kommer tilbake, eventuelt tilbake til det. Og hvis ikke, så de kan jo også se videoen, og så kan vi ta en gjennomgang og en diskusjon. For å spare tid, vi får se. Ja, jeg sier ikke så mye mer om det der. Dette vil vi ta litt grunnligere senere. Vi går bare fort gjennom kommentarene her. Så alle er knytt til videoen. Helt til slutt. Denne helgen, altså 14. og 15. september, er det en viktig bitcoin-konferanse i Riga. Baltic Honey Badger. Begynte i 2017, og det er tre året
Jeg var der i fjor, og jeg har òg delta i år. Og akkurat denne filmen spiller jeg inn i Riga. Jeg har tenkt å blogge ifra konferansen, så hvis de vil og jeg skal òg komme inn på hovedpunktet på neste forelesning. Men hvis du vil følge med på hva som skjer på konferansen, så kan jeg gå inn på bloggen min. Det er sveino.bloggspot.com. Da vil du finne oppdatering ifra, underveis fra konferansen. Det var alt jeg hadde tenkt å si om denne forelesningen, og så får vi håpe at teknologien er mer på vår side neste uke når vi er tilbake tirsdag.